Denne modellen fra Bauknecht en kondenstørket rommel med stor kapasitet og et bredt utvalg av mange praktiske programmer og tilvalg. Den har en god energiklasse, så du kan ha god samvittighet med hensyn til miljøet. Maskinen har en stor lukeåpning, så du lett kan få dyner, jakker og andre større ting inn i maskinen. Modellen sensorstyrt, det vil si at den aldri tørker tøyet for mye eller for lite, og tøyet blir skånet. Tørketrommelen har en dampfunksjon som du kan bruke til for eksempel oppfriskning av tøy som har hengt lenge i skapet. Dampen kan også bidra til å mykne fibrene i tøyet, så det går lettere og raskere å stryke. Damp kan velges i alle programmene. Du får hele 11 programmer og 7 spesialprogrammer. Blant annet programmet XXL, som fint til store ting som for eksempel dyner og soveposer. Av spesialprogrammene har du for eksempel silke, skjorter, yttertøy og dunjakker. Med en kondenstørket rommel behøver du ingen avtrekkskanal eller hull i veggen. I stedet fungerer den ved å resirkulere luften, slik at du faktisk kan plassere maskinen hvor som helst. Vær allikevel oppmerksom på at den avgir en del fuktighet til omgivelsene, så sørg for god ventilasjon i rommet der maskinen står. Du kan alltid sjekke strømmåleren for å se hvor mye energi maskinen bruker til de forskjellige programmene. Husk for ordens skyld å sjekke om maskinen passer inn hjemme hos deg. Hvis du lurer på noe, sitter vi klare ved telefonen for å hjelpe deg.